dagen! Nå er hovedpersonen her. Og vi har egentlig ikke så mye. Vi sover egentlig ganske lenge i dag. Ja, og nå skal vi snart på, eller om to timer, større på trening. Og det blir Trine sin første trening med Instinkt. Så det gleder vi oss av veldig fint. Ok, hun gruer seg og skikkelig ikke. Hun bare, skal jeg høste eller skal jeg ikke høste eller? Ja, jeg vil egentlig bare si godt nyttår til alle dere. Og grunnen til at jeg ikke har lagt ut i bildene fra julaften er jo fordi at jeg ikke har hatt data. Men nå har jeg fått lånt meg min brors data helt til jeg får meg ny. Eller min blir fiksen. Ja. Så da blir det blogging allikevel. Så jeg legger ut bilder fra nyttårsaften og julaften i samme innlegg en eller annen gang denne uka. Og det lover for at nå har jeg hatt data. Og jeg holder faktisk på å laste opp nå, så kanskje det blir bra. I morgen starter jo vi på skolen igjen. Og det gruer meg skikkelig til, fordi da må jeg stå opp tidlig. Ja. Ja, men det var noe jeg ikke for det. Jeg har forresten noe med ny snedet med Trenthype i bursdagsgave, så jeg har bursdag den kranken var. Og den er sånn helt svært med seg rosa tid på, den er veldig stille, jeg er veldig glad i den. Så jeg og Trine var da ute og testet den i går da, så vi var ute og jobbet i går. Så nå skal jeg bli snart trening. Ja, men det var nå egentlig bare det jeg skulle si, så... snakkes vi senere. Ha det! Ja, det er fint. Ha det. Og prøve fotballstrømper.